Velkommen til scenen, Scott Beckstrom. Takk for det, Astrid. Verden er i endring. Og jeg, som bor og jobber i det sentrale Oslo, trenger ikke å se langt etter tidlig tegn til endring. 23 byggekraner her, for de som teller fort. Men du trenger ikke å bo i storbyen for å se at verden forandrer seg. Bare i løpet av de siste 2 ukene har man kunnet lese om lite snø i Jotunheimen nå i vinterferie, om kjente fuglearter som forsvinner, om hvordan byggepress truer naturmangfold, og at hytteutbygging har tredoblet seg siden 1990. Og når verden endrer seg, er det enda viktigere å vite hvor du er, og kanskje også hvor du var. Fordi uten å ha en idé om hvor du har vært, er det vanskelig å mene noe om hvordan verden endrer seg. Noe av de viktigste ressursene vi har når det gjelder å forstå verdens tilstand, er såkalte arealressurskart. Her i Europa er vi kjent med Kårin Landcover Dataset, og her i Norge er det FKB arealressurs som er hovedkilden. Disse kartene gir oss ekstremt viktig informasjon som vi kan bruke for å planlegge, for å generere detaljerte klimaregnskap, og for å iverksette tiltak som tar vare på naturen. Men disse kartene er også dyre og tidskrevende å produsere. Kårin Landcover for eksempel, har blitt oppdatert 5 ganger siden det ble lansert i 1990. Og som denne infografikken fra Fylkesmannen i Hordaland viser, er etterslep også et problem her til lands. Så når verden endrer seg fortere enn noen gang, holder det å få et nytt arealressurskart som er utdatert med en gang vi får det på pulten? Det tror jeg ikke kommer til å holde i fremtiden. Men teknologien endrer seg fort, og det er lovende muligheter der. En av disse eksemplene er maskinlæring. Vi har hørt litt om det. Det blir brukt for eksempel til å klassifisere bilder, til å tolke fremmed språk, og på mange annet som er ganske spennende der ute. Og det vi ønsker å se på, er hvordan kan maskinlæring effektivisere produksjon av slike arealkart. Og for det så ser vi på en undergren av maskinlæring, noe som kalles deep learning. Og spesifikt inn i deep learning er det et fagfelt som kalles semantisk segmentering. Og her, med semantisk segmentering, kan vi bruke neurale nettverk for å tolke bilder på pikselnivå, som i dette eksempelet, hvor vi kan sette labels ved disse kuene. Men, som dere har kanskje kjent, de som er litt interessert i maskinlæring og har lest seg litt opp på det, de ofte lokker deg inn med sånne søte bilder av hunder og katter og valper og sånne type ting, og så er det bare, bam, rett i trynet med blytunge matriseregning og symbollogikk. Men dere trenger ikke å frykte, fordi maskinlæring er blitt ganske modent. Google for eksempel lanserte sin TensorFlow som open source teknologi i 2015, begynner å bli noen år nå, og det finnes gode modellarkitekturer som ligger ute åpent som kan brukes. Og i dette tilfellet har vi brukt en modellarkitektur som kalles DeepLab, som er spesifikt lagd for den type semantisk segmenteringen vi snakket om nå i stad. Semantisk segmentering, vi ser ofte sånn type eksempler. En katt som blir labelet riktig. Gresset blir også med. Men er det så nyttig? Det er nyttig i kanskje noen sammenheng, men vi er ute etter noe annet. Så spørsmålet er, kan vi bruke den samme type modell og gå fra dette bildet til noe som er kanskje litt mer fornuftig for oss som driver med geografisk data? Og det er det vi ønsker å se litt nærmere på nå i dag. En av de første tingene man trenger for å lære en maskinlæringsmodell til å gjøre noe annet, er treningsdata. Og den type treningsdata det er ofte et bilde som man ønsker å bruke som input, sammen med fasiten. Og vi som driver med GIS og geografisk informasjon sitter på en ganske heldig plass i at vi sitter med fasiten. Vi har disse bildene, og vi har sannhetene som vi har jobbet hardt for å samle inn. Og ved å bruke ArcGIS Pro kan vi komme fort i gang med maskinlæringsalgoritmene. Fordi det finnes nye verktøy som produserer treningsdatasett i riktig format med riktig metadata, slik at vi kan komme fort i gang og fokusere på å få en god modell ut.
Så nå skal vi ta en nærmere titt på hvordan det funker i praksis. Så det vi har nå den modellen som vi har tatt i bruk i dag, noe som kalles DeepLab fra Google. Det er implementert i Python-bibliotek som kalles TensorFlow. Og vi ser at her har jeg lagt frem modellen. Den er ferdig trent på treningsdatasettene jeg har sendt inn. Jeg gjorde en liten jobb i forkant. Men det som er faktisk litt mer spennende enn å bare se på koden for modellen, er å se hvordan den funker. Så det vi ser her er noen serier med input-bilder som er fått fra Sentinel-2-satellitten, som produserer bilder hver tredje dag i Norge. Og vi ser at etter noen runder med trening begynner modellen å produsere ganske interessante resultater. Vi ser at det stemmer ganske bra med virkeligheten, og det vi kan selv som mennesker tolke ut av disse bildene. Men det er her at de fleste maskinlæringsdemoene stopper opp. Man viser et interessant konsept, litt kode, litt teasers. Vi ser at det er en kul idé, og så lar vi det stå, og så vil jeg takke for meg. Men vi som jobber med GIS ønsker å ta det enda litt lengre. Hvordan kan vi faktisk bruke en maskinlæringsmodell i GIS-verktøyene våre mot våre data? Og nå, i ArcGIS Pro, er det mulig å ta en maskinlæringsmodell fra for eksempel DeepLab og kjøre det som en geoprosesseringsverktøy rett i desktop-miljøet. Og det er det jeg har gjort med verktøyet Classify Pixels using Deep Learning. Så det vi ser nå er et bilde fra Sentinel-satellittene som er brukt som input, og FKB-data som er brukt som fasiten for modellen min. Og etter å ha kjørt verktøyet, så ser vi at vi får litt spennende resultat tilbake. Det vi ser nå på venstresiden er modellens resultat. Og vi ser at den ser ganske likt ut det vi ser fra FKB. Så vi har en god idé at det her kanskje funker. Men modellen er ikke helt perfekt. Det er jo noen områder hvor den er ikke fullt så god til å gjette sannheten som kommer fra FKB. Det ser vi her ved disse røde pikslene som jeg har lagd ved å trekke det ene bildet fra det andre. Og hvis vi titter nærmere på de her, så kan vi kanskje lære litt mer om hvordan denne modellen funker, og hvordan det kan faktisk, eller kanskje kunne funket bedre i fremtiden. Vi starter med en kategori i FKB, som er sandpartial. Det er det vi ser her på høyre side i brun farge. Det er veier og parkeringsplasser og sånne type ting. Og vi ser at modellen vår har ikke helt klart å plukke de opp. Faktisk har ikke klart det i det hele tatt. Det er samlet inn med bebygd areal. Men grunnen til dette er at vi har gitt modellen et bilde som ser slik ut fra Sentinel-2 med 10 meters oppløsning. Så en piksel i bildet tilsvarer 10 meter på bakken. Men de som kjenner til FKB-data vet at det er samlet inn fra en mye mer detaljert datagrunnlag, ofte fra ortofoto og til og med feltbefaring. Så det vi ser på høyre er det folk som faktisk jobber med FKB kanskje bruker for å digitalisere data. Så det som er litt spennende her da, er at selv om min modell i utgangspunktet ikke klarte å fange opp disse veiene, når jeg bruker det samme teknikken mot flyfotodata fra Norge i bilder, ser vi også at det er mulig å parse ut disse mer detaljerte datasettene. Så det finnes muligheter der også for dere. Et annet sted som er litt interessant her, vi ser det her ved Losby, litt utenfor Lørenskog. Vi ser at modellen har gjettet et stort område som stemmer ikke overens med FKB. Og dette området her tilhører kategorien åpen fastmark. Og åpen fastmark er litt interessant, fordi hvis vi titter på satellittbildet som ligger under FKB-datene her til høyre, så ser vi at begge de to grå områdene som er klassifisert som åpen fastmark, den som ligger litt nordover er et pukkverk, og det som er under det er en golfbane. Og naturtyper som åpen fjell og områder som Hardangervidde tilhører også denne kategorien. Så det får meg i hvert fall til å stille spørsmålstegn med det regimet vi driver på med i dag. Er det virkelig fornuftig å samle disse type inngrep og naturfenomenene sammen, hvis vi skal virkelig forstå hvordan verdens tilstand er? Det siste eksempelet er her, på Notodden. Vi ser at modellen har fått noen feilpiksler registrert,
og at FKB mener at dette området er skog. Men i dette tilfellet er det faktisk FKB som er feil. Datagrunnlaget var allerede utdatert da disse bildene ble tatt i 2018. Og her ser vi at et nytt byggefelt har kommet på plass. Men tross for disse feilene har vi klart å lage en maskinlæringsmodell som gir over 87,5% nøyaktighet sammenlignet med FKB-datene vi hadde som passet. Og når vi samler sammen kategorier som bebygd og samferdsel til en kategori, slik som ofte gjøres i klimaregnskap, så stiger nøyaktighetstallet til nærmere 90%. Og det som er kanskje enda kulere, synes jeg i hvert fall, er at i stedet for å måtte vente til den neste versjonen av FKB kom, så har jeg også klart å legge på nye satellittbilder og klassifisere nesten hele Østlandet i løpet av noen få timer uten å koste noe mer enn den strømmen som PC-en min brukte. Så jeg synes det her er spennende. Og når verden er i endring, må vi tørre å ta i bruk ny teknologi som gir oss mer informasjon, slik at vi kan handle. Det er viktig at dere tar slik teknologi i bruk og tørre å prøve noe nytt. For det er bra for oss som geografer og folk som jobber med geografisk data, og det er bra for verden. Takk for meg.